Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei og velkommen til Learn og denne podcasten som vi lager sammen med Columbi Micro og Visma. Jeg heter Silvia Seres, og i dag har jeg besøk av Tor Egil Christensen, som administrerende direktør i Columbi, og Stian Estil, som Head of Products and Business Models i Visma. Og vi skal snakke om digitalisering og grønn verdiskapning. Velkommen til dere to også. Jo, takk. Takk. Dere, for det første så, Tor Egil, vi kjenner hverandre litt grann fra før. Jeg har fått gleden av å bli kjent med dere gjennom foredrag, og har blitt utrolig inspirert og imponert over bredden på deres kunder, og deres på en måte hands-on felles utvikling med kunder. Og Stian, du må ha en av de kuleste jobbene i Norge. Så vi kommer tilbake til dette med nye businessmodeller, drevet av data og digitalisering, det tenker jeg masse å snakke om. Men hvis vi starter egentlig med å bli litt kjent med begge dere to, vi starter da med gjestens gjest, med Stian, og så går vi da til sjefen, Tor Egil. Og spørsmålet er, hvem er dere, og kanskje hvorfor synes dere at dette er et viktig tema? Ja. Nei, hvem er jeg? Ja, Stian fra Bærum, jobbet i Visma i intet mindre enn 27 år. Det jo en reise i seg selv, og gift med Anita. Det nesten en diagnose. Det en diagnose, jeg tenker mye over det. Det et eget podcast faktisk, hvordan blir et selskap på 27 år. Og tre barn, jenter, altså fire damer i huset faktisk. Heldigvis en handkatt også, så det var å balansere det litt. Så det, ja, det meg, og så elsker jeg å stå på ski. Og så er jeg veldig glad i å lage mat, og så er jeg veldig glad i vin. Det en fin kombo egentlig. Hvor bor du? Bærum. Det høres ut som vi må på middag til deg. På Rykken, ja, hjertelig velkommen. Jeg elsker å ha gjester også. Veldig bra. Vil du si to ord også om rollen din i Visma? Ja, det kan du gjøre. Head of Product, egentlig legge det cloud imellom, for at mitt team i dag jobber kun med våre skyldløsninger, og da tilhørende forretningsmodeller, så man tar så betalt for software på en annen måte i skyen enn man vant til i den gamle on-prem-verden, som man gjerne kaller det da. Så jeg har produktsjefer som har ansvar for sine respektive skytjenester, og så har jeg en som faktisk har rollen Price Manager, som jobber en flink jente som heter Gry, som bare jobber med rett og slett fag i prismodeller da. Og det også er et helt nytt game, når vi har skybaserte SaaS-løsninger, og man betaler annerledes på dem. Definitivt, altså abonnementsbasert er det jo lenge siden vi innførte, men at man også i større grad priser ut fra verdi og konsum, da. Så vi sier from users to usage. Om man før tok seg betalt per bruker, så er det nå bruken som skal i stor grad bestemme hva det kommer til å koste. Da. Så det en stadig utvikling på den fronten også. Absolutt. Tor Egil, jeg kommer til å slite med ditt andre navn og Stian sitt etternavn. Estil og Egil, men jeg skal prøve å holde tunga rett i munnen. Da får navn da. Ja. Hvem er du? Du, jeg er jo daglig leder i Columbi, og så akkurat når Stian fortalte hvor lenge han hadde jobbet i Visma, så kom jeg på at faktisk 1. februar i år så hadde jeg jobbet i Columbi i 30 år. Så det skal jeg minne han HR-sjefen vår om, eller kanskje han får høre det på den podcasten her. Gullklokke, det er skattefritt faktisk. Det blir en gul Apple Watch, da. Ja. Vi får se. Ja, nei, og så på fritiden så er jeg ganske opptatt med badminton, faktisk. Det er jo en liten morsom idrett i Norge. Er du god? Nei, ikke nå lenger. Jeg var ganske god. Ja. Ja. Det å få en nordmann til å innrømme det, det er ikke bare, så det gleder vi oss til å se også. Ja. Men du var med helt fra starten i Columbi? Nei, det var jeg ikke. Firmaet startet i 1986, og så kom jeg inn i 1993. Så ikke helt fra starten, men ganske tidlig. Ja.
Og du har ledet det lenge? Nei, i litt over to år. Ok. Mm. Si litt om Kolumbi. Superkult selskap fra Moss. Ja. En av noen veldig kule selskaper fra Moss. Du nevnte at du hadde blitt inspirert av å være hos oss, og det må jeg jo si ditto tilbake da. Det var veldig morsomme foredrag som du holdt for oss, og lærerike. Vi har egentlig drevet veldig mange år og vært lykkelige som små, og så for 5-6 år siden så tok vi egentlig en strategisk beslutning om at vi må vokse, fordi vi trodde at det var den retningen verden gikk i, og at vi ikke kom til å være relevante lenger om 5, 8, 10 år hvis vi fortsatte å være like små som vi var. Så vi har tatt noen bevisste valg i forhold til det, og vokst veldig mye de siste 4-5 årene. Så nå runder vi snart 50 ansatte, og det betyr også at vi nærmer oss noen grenser i forhold til lovpålagte ting i bærekraftssammenheng, som blir et tema for oss, et tema som aktualiserer seg da, for oss fremover. Dere og veldig mange andre, så det veldig, veldig spennende at vi får gått litt gjennom den reisen her. Mm. Og dere leverer da, dere en reseller blant annet av Visma sine løsninger, og Visma lager da regnskapsløsninger, lønningsløsninger, gode, helhetlige løsninger som nå etter hvert alle bor i skyen. Ja, og logistikk ikke minst, innkjøp og salg og det som har med det å gjøre også. Mm. Så businessmodellen her er at et lite, mellomstort, stort selskap, eller organisasjon, sånn som Idrettsforbundet for eksempel, trenger egentlig noen andre som kan IT og ta seg av IT-hensyn, og da kan de gå til en type Kolumbi. Ikke sant? Ja, det er riktig. Og i den konteksten vi er her nå med Visma sine produkter, så gjelder jo det administrativ kontorstøtteprogrammer. Da. Det tidligere kalt kanskje regnskap og lønn, men det har jo blitt veldig mye mer etter hvert, men det er jo regnskap og lønn som er fagområdene som løses gjennom produktene til Visma. Og så er det sånn at vi har også en avdeling hos oss som jobber med infrastruktur som nettverk, sikkerhet, ikke minst, veldig aktuelt nå for tiden. Så det er liksom et annet forretningsområde hos oss da. Mm. Men til syvende og sist så høres det ut for meg som om dere er på vei til å være en slags IT as a service leverandør, spesielt da på administrativ og nettverksside. Jeg sitter og tenker på at jeg har hørt en veldig kul sånn forklaring av SaaS-modell, fremtidens forretningsmodell for veldig mange bransjer, og det er Schiphol i Amsterdam, den enorme flyplassen, og Philips. Schiphol har alltid kjøpt lyspærer fra Philips. De er naboer, og det måtte være et godt forhold der. Men de har endret relasjonen, for de kjøper ikke et visst antall lyspærer hvert år. De kjøper lys som en tjeneste. De har laget noen funksjonelle krav på hva slags belysning de må ha, ute, inne, der hvor flyene lander, i tårnet og så videre. Og så får Philips finne ut av hvordan dette leveres i år og om 5 år. Og det som er så veldig spennende er at man får en innovasjonspartner med på kjøpet med disse modellene. Og jeg mistenker at det er en del sånne type forhold også mellom dere og deres kunder som da støttes av Visma. Ja, absolutt. Det er jo i den retningen egentlig alle leveranser går. Og så tar ting litt lengre tid enn man kanskje tror og håper, men for det er liksom noen forretningsmodeller som skal tilpasses, og kundene ikke minst skal vende seg til dette at det koster ikke da 50 kroner å kjøpe en ny lyspære hver gang det ryker en, men det koster x antall kroner per år, og så får du alle de lyspærene du trenger, og det tar litt, i alle fall har det gjort det for oss, og jeg tror det er generelt i markedet lengre tid enn det vi har trodd og håpet, da. Men det beveger seg jo i den retningen, og det beveger seg i vår bransje, da. Det blir ikke så lett å sammenligne med lyspærer, men i vår bransje beveger det seg jo definitivt i en cloud-retning også, hvor både vi og Visma nå vel har bikket
50% av vår omsetning handler nå om cloud. Og det går, det øker stadig. Ja, det er den veien verden går. Det er en veldig viktig rolle som Colombia også har. Det er jo, altså vi leverer veldig standardiserte løsninger. Så, men det er ikke, mange kunder har noen behov som ikke vi løser. Og da har du rollen som også det vi kaller systemintegrator, ikke sant? Sette sammen løsninger. Kanskje er det en bransjeløsning da. Hvis du tar Norges Idrettsforbund da, har et eller annet medlemssystem som ikke kommer fra Visma, som gjerne skal snakke med de løsningene vi leverer, og da er partnerne våre utrolig viktige for å sy sammen hele det IT-landskapet i skyen også. Det er viktigere enn noen gang å få dette å flytte. Vi har snakket med flere flinke folk fra både Visma og Colombi, og et av de temaene vi hadde var dette, denne frykten for å gå til skyen og frykten for å måtte kanskje starte på nytt, for det er en del gamle avhengigheter, både i businessmodell, men også i løsninger, ikke sant? Og kanskje det er noen tredjepartsløsninger som du tror du er helt avhengig av. Jeg har en teori her, og det er at det er ikke i nærheten så vanskelig å bygge disse tingene på nytt. Fordi gjennom mange års bruk så har du forstått hva ditt behov er, ikke sant? Hva systemet skal gjøre for deg. Og hvis du kombinerer det med godt på en måte forståtte helhetlige integrasjonsløsninger, så går dette her egentlig fortere enn det de fleste tror. Er dere noe liksom sånn liten oppfordring til folk som lurer på om de tør eller ikke tør, ta steget til en sånn opprydding og gå i skyen? Jeg tenker at nå er vi jo der at mange har gjort det før de, så det, du kan jo peke på han har gjort det, og han henne har gjort det, og det har gått bra. Mm. Men vi ser, altså, det er ganske stor endringsvegring altså, ute hos kundene. Det som er, altså, vi i Visma da, som jobber med det vi gjør, vi må ikke gå i den følge og tro at alle andre er like interessert i det som det vi er, for det er det ikke. Og regnskap og lønn er jo ikke kjernevirksomhet hos de fleste av våre kunder, med unntak av regnskapskontorer da. Så for de fleste av våre bedrifter som selger et eller annet eller lager et eller annet, så er regnskap og lønn, det er must have. Du må ha det, men det er ikke spesielt interessant, bortsett fra de som jobber på økonomiavdelingen da. Når det kommer til logistikk, så er det litt annerledes, for da nærmer du deg kjernevirksomhet, på en måte med som går på hjertet av det de faktisk driver med, ikke sant? Og det er kanskje veldig gammel, for eksempel da, nå er vi jo i en fase nå, hvor vi rett og slett legger ned alle de gamle lønnssystemene våre, som er Windows-baserte, gode systemer, men vi har en tydelig sky-strategi. Nå har kundene fått beskjed om at innen en eller annen dato, så må du opp i skyen, altså sånn er det. Og da er det veldig forskjellig hvordan kunder takler det. Og noen synes dette er helt forferdelig. De elsker det gamle lønnssystemet, og kanskje skal du gå med pensjon om et par år i tillegg, så da læres noe nytt helt sammen på tampen, det er liksom helt uvirkelig. Er ikke det et privilegium egentlig? Ja, det synes kanskje du og jeg da, men det er helt tydelig at ikke alle kundene våre synes det, altså. Så, og det er fordi liksom, lønnssystemet er på en måte, det er bare et verktøy. Jobben de gjør er det som de synes er viktig, ikke sant? Får vi betalt lønningene til riktig tid, og så skal jeg bytte verktøy. Jeg trenger jo ikke det, det funker bra det jeg har. Og så kanskje ledelsen i den bedriften ser du fra et helt annet perspektiv. Sant? De tenker at vi skal opp i skyen, de ser jo totaløkonomien, besparelsene og alt som hører med. Men når det kommer ned på den enkelte bruker, så ser jo gjerne en bruker sin hverdag, ikke sant? Og hvordan det berører meg da, negativt eller positivt, og det blir litt forskjellig fra person til person. Men jeg tror det der med å bygge vilje til læring og endring hos folk, kose seg litt grann med på en måte mulighetene som endring skaper og så videre, jeg tror det er en sånn organisatorisk reise som vi må få hos alle i de tidene vi går inn i nå. Og det som er fascinerende her er at deres rolle kan bare bli mer interessant, fordi tiden frigjøres fra å føre bilag eller for å liksom sjekke sykedager eller feriedager til noe kanskje litt mer strategisk, hvordan kan vi optimalisere arbeidsstyrken vår utifra hva jeg ser av disse lønningsdataene jeg har. Så hva tenker du, Tor Egil? Jo, jeg tenker at akkurat det, både som du sa og Stian sa nå, med at altså, jeg mener at ledelsen har en veldig nøkkelrolle i sånne skifter da, av teknologi, fordi at brukeren vil nesten automatisk være negative i en eller annen grad. Endring er ikke morsomt. Det har vi, det er liksom grunnleggende uønsket. Og så er det en ledelse sin oppgave da, å motivere til det og ikke minst få med seg folka tidlig i prosessen og forankre dette. Og jeg pleier å si at det
altså prosesser som dømt til å mislykkes, det sånne hvor bedriftene går inn i det med en tanke om at nå skal vi bare flytte hele det gamle jordbaserte systemet vårt opp i skyen, og så skal vi fortsette å jobbe akkurat som før. Den største endringen at man må gjøre om på arbeidsprosessene. Det ikke bare et nytt system, det en... Og vi var jo med på å skifte fra DOS til Windows en gang. Det gjorde også vondt. Men dette er enda helt annerledes, fordi at nå skal vi i tillegg til å få helt ny teknologi, så skal vi også skifte arbeidsmetodikk. Ja, jeg tenker også at man må nesten begynne å følge med, eller så blir det på et eller annet tidspunkt umulig kanskje å hoppe på toget. Jeg så i sosiale medier her om dagen en sånn veldig fin påminnelse på at det var en gang i tiden hvor professorene gikk og demonstrerte mot kalkulatorer på gata, ikke sant? Apropos den diskusjonen med ChatGPT nå, ikke sant? Jeg så akkurat den artikkelen faktisk, jeg også. Ja. Og det sånn at vi kan ikke forby folk å bruke ChatGPT, men etter hvert hvem skal bruke de som ikke bruker de nye verktøyene, ikke sant? Og det litt sånn med skyen også, etter hvert så blir det nødvendig for å kunne rapportere på alt det man skal rapportere på, for å kunne tilfredsstille lovens krav da, ikke sant? Og tilfredsstille priskrav fra kunder som etter hvert forventer det. Så jeg tror at hvis vi kan inspirere hverandre og ta denne reisen så tidlig og så optimistisk eller positivt som mulig, så tror jeg vi har gjort hverandre en veldig stor tjeneste. I Danmark så kommer det en ny bokføringslov nå fra 1. januar 2023, tror jeg. Den litt interessant, for den gjelder bare skyløsninger. Og hvis et regnskapssystem da ikke skybasert, så blir det i den da nye ervervsstyrelsen, som det heter, de som driver den prosessen i Danmark, hvis det da eldre Windows-baserte løsninger, da går det under sånn spesialløsninger. Da det en helt litt sånn eget lovverk for det, men det liksom, dit det ingen som skal være lenger. Alt skal i skyen, egen lov for det. Det er sikkert en lov som etter hvert kan automatiseres delvis, eller følges opp, så lettere å finne avvik og så videre. Og det, jeg tror at litt sånn tvangsdrevet innovasjon kan også være det. Pisken fungerer også hvis vi må bevege hele samfunnet litt fort. Da. Men det er noe bærekraft oppi dette her også. Og det er to ting jeg har tenkt på når det gjelder bærekraft allerede i det dere har snakket om. Det ene er at altså ESG. Vi har snakket før om SDG, Sustainability Development Goals, disse 17 fine farger i disse rundingene og så videre. Nå snakker man om ESG-er, fordi man har delt det i tre kategorier, E for Environment, S for Society, G for Governance, hvor E er den grønne type bærekraft, S-en er den røde samfunnsrelatert rettferdig arbeid, ikke barnearbeid og så videre, ikke polariserte samfunn, ikke minst. Og G er mer governance, innovasjon, økonomi, regulering, som støtter og ikke hemmer innovasjon. I det dere snakker om, så hørte jeg for eksempel en del S fra ESG-er, fordi bærekraftig arbeid, det dreier seg egentlig om folk som har sjans til å lære seg det nye, og jobber med de nye effektive løsningene for å beholde jobben sin, være konkurransedyktige. Jeg vet ikke om jeg hørte så mye grønt, så jeg er litt nysgjerrig på hvor det kommer inn. G-en har jeg hørt blant annet i denne loven i Danmark, for eksempel. Det er definitivt en lov eller forskrift da, som fremmer innovasjonstakten, og ikke en sånn superkontrollerende lov som stopper deg fra å kunne gjøre det ene eller det andre, fordi du ikke er en printer på kontoret. Eller... Så hvordan henger innovasjon, digitalisering, skybaserte IT-løsninger med bærekraft? Hvem vil starte? Ja, jeg kan godt si, jeg tenkte på noe du, mens du snakket, Stian, som var definitivt på G-en, da. Mm. Og som en helt annen verden nå i skyen enn det var på jord, og det har å gjøre med takten på nye versjoner som releases fra deres side. Som var før i tiden, så var det sånn at vi som var partnere, vi var ute hos kunden, og så hvis han fikk et eller annet problem, eller bytte operativsystem, eller et eller annet, så liksom installerte vi en ny versjon, sånn at den skulle være oppdatert. Det skjedde kanskje en gang i året. Nå var vi på et sånt
informasjonsmøte i høst, og da fikk vi jo vite at inntil oktober eller noe sånt, så hadde det vært ca. 2400 oppgraderinger av Visma Payroll til da i 2022. I løpet av året? Ja, jeg tror det ble ca. 3000 før året var omme, så det er sånn 10 om dagen da, hvor det slippes ny funksjonalitet, gjøres feilrettinger. Visma har kontroll på bevegelsene til brukerne, kan se hva er det som tar tid, hva er det, og lage gode løsninger basert på enten maskinlæring eller AI-teknologi da, for å optimalisere løsninger, og det går så fort i forhold til det de gjorde før, hvor vi liksom var på en måte litt deres forlenget arm ut i markedet, høre litt hva er det kundene sliter med, rapportere det tilbake til Visma som kanskje forsto eller kanskje ikke forsto hva vi mente, og kanskje lagde løsninger som traff eller kanskje ikke, som oftest kanskje det siste, og sånn holdt vi på. Så det har blitt en helt annen verden med tanke på utviklingstakt og hvordan endringer treffer sluttbrukerne. Det var bare under covid, ikke sant? I starten av covid, når myndighetene begynte å legge på plass regelverk for refusjon, for permisjon. Det traff jo lønnssystemene øyeblikkelig. Og da satt jo våre folk, altså de koda jo om natta, for å få på plass parametre som fanget opp de nye, på en måte, endringene i regelverket da, for refusjon og permisjon og alt dette her. Og dagen etterpå kom jo folk på jobben, og da sto jo bare de nye reglene klare i lønnssystemet. Det er sånne muligheter man har i skyen i on-prem-verden, ekstremt lite bærekraftig, for å si det sånn. Og det er ganske vanskelig å forstå alle disse reglene også rundt både ferie og lønn og skatt og pensjon og forsikring og sånt, og det over natta så måtte man plutselig betale, jeg vet ikke, 5% for lønninger over 750 000 og så videre, så hos dere er det et sted man endrer det i systemet, og så slipper alle de andre kundene å tenke på dette her, ikke sant? Så det å kunne holde takt med regulering? Det er på en måte skyen på sitt beste det. Og vi ser jo det, ikke sant? Vi gjør jo, en ting er at vi skal holde takt med regulering, men vi gjør dessverre feil også, det er feil i programvaren vår av og til. Og konsekvensen av at vi sender ut da en versjon av Windows, en Windows-programvare som skal lastes ned og installeres hos tusenvis av kunder, og så, oi, der var det en feil, vi beklager, det kommer en fix på det neste uke. Da må alle gjøre hele sammen jobben en gang til, ikke sant? Og det er ikke gratis heller, så det er mange fordeler, spesielt rundt akkurat det i skyen, altså. Når det gjelder S, så tror jeg at antipolariserte samfunn, et samfunn som har tilgang til kunnskap, hvor små bedrifter for eksempel har mulighet til å utvikle seg og overleve og innovere, og ikke bare de største gigantene gjør det, der tenker jeg dere begge to bidrar veldig mye. For det er ikke sikkert at, altså hvis det er bare monopolister som hadde drevet, så ville det vært null kontroll på priser. Så jeg tror dette her med å gjøre innovasjoner tilgjengelige for en ok pris og for en ok prosess for både de store og de små bedrifter, for meg er det også sosial bærekraft. Ja, godt poeng det. Selv om det er ikke det vanligvis folk kanskje tenker på, men det er jo absolutt det. Det er en av de tingene under resten, ja. Tror jeg. Og så er det rettferdighet og likeverd, og dere har eksponert, i hvert fall i denne serien, ganske mange flinke damer, og det er, jobber veldig hardt begge bedrifter med å ansette bredt, da. Jeg tror egentlig både Visma og vi er i nærheten av ca. 50% kvinneandel, og det er ganske, hva skal vi si, bra i tech-verden. Det er utrolig bra i tech-verden. Og så vet jeg ikke, fra vår side sett i hvert fall, så er jeg ikke helt sikker på at det er sånn kjempebevisst valg, men vi har vel vært bevisste på at vi har aldri hatt noen tanker om at vi skal diskriminere noen på noen måte, så det er bare et resultat av at nå er det de flinkeste folka, de som vi velger til våre ledige stillinger, og de som velger å begynne hos oss, for det er jo også en issue, det har blitt 50% damer. Og vi er kjempeglade for det. Dere snakker forresten noe som jeg har vært veldig opptatt av i det siste, og det er, jeg synes vi blir så veldig sånn ensporet når vi snakker om kvinner og teknologi, særlig når det er 8. mars, for da er det mer kvinner skal studere IT, ikke sant? Jeg er ikke sikker at det er nødvendig. Jeg tror kvinner kan studere akkurat hva de vil, og så vil de til slutt være flinke brukere av teknologi, fordi de brenner så mye for oppdraget sitt.
Så vi hadde et eksempel med en samtale her med en dame som ble startet med fashion I utgangspunktet, og så hun kundesuksessmanager nå, ikke sant? Så det å være opptatt av å gjøre ting godt. Du, det et kjempebra poeng, og jeg sier til min 17 år gamle datter som har søkt seg inn på ambulansesjåførstudiet nå, og så har jeg snakket med henne om akkurat dette, da, at hun kjempegod på IT. Altså, se hvordan hun har fått seg Mac og en iPhone, og hun fikser og ordner og lager videoer, lager musikk, og kan så mye. Så, ja, vet du hva, hvis du ikke blir fornøyd med å være en ambulansesjåfør, så kan du bare begynne å jobbe med IT. Og det jo sånn det med mange unge nå om dagen, da. Inkludert alle kvinnene, ikke sant? Og jeg tror jeg skal mindre og mindre se på CV'en din, og hvilken grad har du fra hvor, og heller se hva det du har lyst til å jobbe med, og hvordan lærer du for livet, og hvordan utvikler du deg, og jeg tror det blir kjempemange spennende jobber for damer som oppdragsdrevne, og det bringer oss også til nå tilbake til ESG, for det to ting til som jeg har lyst til å berøre I denne samtalen når det gjelder bærekraft. Det ene at det ikke bare en sånn motens greie. Jeg tror dette året da vi har gått fra å prate om det I festtaler til å anvende det, være praktiske om det. Og det gjør vi ikke bare fordi vi har plutselig sett lyset, men jeg tror vi har innsett at dette nødvendig for å få bedre finansiering. Man får bedre rente fra bankene hvis man kan tilfredsstille deres bærekrafts-KPI-er. Partnere. Jeg antar at hvis man vil ikke jobbe med bedrifter som ikke oppfører seg ordentlig med ESG og tilsvarende, ikke sant? Dere vil ikke kjøpt software eller vært reseller for noen som oppførte seg som Uber, da. Nyansatte, kunder. Jeg tror alle vi begynner å bli opptatt av at ting ordentlige og at det tenkes langsiktig. Så hvis dere kunne sagt litt om det, ser dere effekten på nyansettelser? Ser dere effekten på rekruttering? Vi har så vidt vært inne på det. Ja, der sikkert Visma Software og Columbia Micro på litt to forskjellige steder. Vi jo en bedrift som under grensene for å bli truffet av disse formelle kravene. Men vi merker jo, for å svare på spørsmålet ditt, Sylvia, så vi merker jo veldig godt at fokuset rundt disse temaene større, både fra kunder da, som så store at de treffes av disse kravene, og for så vidt andre også, som bare litt fremme I skoa og vil være forut for sin tid litt, så kommer det forespørsler om det, og vi merker det også på ansettelsesprosesser at spesielt kanskje de... Jeg skal kanskje ikke ha belegg for det helt å si, men jeg har en følelse I hvert fall at det jo yngre de som skal begynne hos oss jo mer opptatt de litt av dette, og så må vi ta det litt steg for steg hos oss I hvert fall, men det står på agendaen I styrerommet om dagen, og vi kommer jo til å gjøre noe... Konkretisering. Ja. Veldig spennende. Og der dere ikke alene, jeg tror dette året for de gode konkretiseringene. Jeg så noe tall. De største finansinvesteringsselskapene I verden har gått I et par sånne konsortier, ikke sant? Hvor de forplikter seg til å bare investere I selskap som oppfyller noe sånne bærekraftsmål. En av målene å bli karbonnøytral innen 2050. Så dette de største investeringsselskapene, og de kan ikke investere I selskap som ikke har forpliktet seg til å være karbonnøytrale innen 2050. Og veldig mange, hvis du spør på en måte hva betyr bærekraft for deg, så kan de si vi skal bli karbonnøytrale innen 2050. Men hvis du ser på alle de og lurer på hvor mange av dem har faktisk handlingsplaner på mellomlang sikt, det kan være innen 2035 kanskje. Hva tror dere? Tenker dere 5%, 90%, et sted imellom? Jeg vet ikke, men jeg redd at det litt få. 20%. Ja. Så de har en strategi, de sier det, men de vet ikke hva det betyr I praksis. Så jeg tror at hele verden på denne reisen med å konkretisere hva betyr bærekraft for oss, hvordan måler vi det, hvordan rapporterer vi på det. Og sånn sett tenker jeg dere på veldig godt sted, og riktig sted, ikke sant? Så det at styrerommet lurer på dette her, men også alle ansatte lurer på, ja, men hva vil vi at det skal være, ikke sant? Det en kjempeviktig og veldig, både konstruktiv og nødvendig prosess, tror jeg.
Men har dere noe rapporteringshjelpeverktøy som kunne hjulpet bedrifter i Visma? Jeg tror dette blir et stort produktbehov også. Definitivt. Altså, for Visma sin del, vi har jobbet med bærekraft lenge. Vi har bare ikke snakket så mye om det, fordi at det ingen som har brydd seg så veldig. I hvert fall har vi tro, da. Og det som du sier, nå er ESG på en måte ordentlig på første siden, så nå får vi bli flinkere til å fortelle om alt det vi gjør, da. Og så er ikke vi så veldig berørt akkurat utslipp og sånne type ting. Vi lager tross alt software, liksom, så det er litt enklere, kanskje. Men som du sier, produktene våre, det er klart at veldig mye av det en bedrift konsumerer, da, og kjøper inn og som gir et CO2-avtrykk, kommer jo gjennom våre løsninger. Så gjennom reiseregninger og utlegg, så får man jo alt det de ansatte gjør, ikke sant? Og også i ERP-systemene, nesten alle inngående fakturer går den veien. Så alt de kjøper inn til eget forbruk, til produksjon eller til videre salg, går gjennom våre systemer. Så det er jo masse data vi kan hente. Og vi kjøpte et selskap som vi hadde pressemelding på i går, som heter Sonja, et lite norsk IT-selskap. Men som reiseregninger. Reiseregninger, ikke sant? Og det de har gjort er jo å virkelig tenke en i reiseregning, og kanskje spesielt awareness, sånn at de ansatte, når du legger inn og har vært på fly sånn og sånn, så får du opp, oi, det her tilsvarer 700 trær, liksom den flyturen her, og kanskje du, neste gang, kanskje du kunne gjøre noe annet i stedet enn å fly. Og det andre er jo å samle dataene da til, som innsatsfaktor til klimarapportering til de som blir berørt av de kravene, da. Og så er det jo spennende da i forhold til EUs taksonomi og rapporteringskrav. I hvilken grad vil også da mindre bedrifter bli truffet av det? Og en ting er om det er lovpålagt, da, men en annen ting er jo at kundene deres vil kreve det, ikke sant? Og der har vi spennende initiativer i våre løsninger nå for å gjøre det lett for våre kunder og i hvert fall få ut god klimarapportering og klimabevissthet gjennom det vi har i har av data i våre løsninger. Så det mest konkrete vi gjør nå, da, det er jo da i Visma Expense, hvor vi tross alt har 1 million brukere i Norge, både i private bedrifter og i kommune-Norge. Og det å da bygge awareness først og fremst, da, og god klimarapportering gjennom Expense og de appene vi har, da treffer vi jo utrolig mange av norsk arbeidsstyrke, ikke sant? Jeg tenker at dette kjempespennende, for jeg tror gjennom tall kan vi forstå ting, og så kan det være mye nonsens i de tallene også, så man må kombinere dette med skikkelig sånn common sense. Så jeg har jobbet litt med fiskeribransjen, sant? Og det er veldig spennende å se at de har også gått fra å snakke om bærekraft liksom, og fiskevelferd, litt sånn, det kommer noe AI og det fikser alt, til at nei, det, vi har tre sorte hull eller kritiske punkter i vår, la oss si vi snakker om oppdrett, ikke sant? Så er det fiskefôr, soja eller proteiner som da ødelegger regnskogen og så videre, det må fikses. Kritisk punkt nummer to, flytransport. Fisken kjøres til foredling med fly, det er helt unødvendig, hva kan vi gjøre, ikke sant, for å ha mer lokale verdikjeder? Nå har jeg plutselig glemt punkt nummer tre. Slam. I disse fiskemærene så faller det mye slam ned. Hvordan kan man bruke det til fiskefôr kanskje, eller til oppvarming, bio, et eller annet, tenke sirkulært. Og så har du sånne ting som fiskevelferd, ikke sant? Og det er så utrolig spennende at man plukker seg ut 3-4 missions, ikke sant? Og dette skal vi måle, dette skal vi forbedre så og så mange prosent innen 1 eller 2 år. Ikke sant? I stedet for å snakke om hvor mange plastskjer har vi, eller kuttet ut, eller... Og jeg tror det blir mye sånn... under korona så sa vi at nei, vi har vært så flinke, for de CO2-utslippene ble halvert. Og veldig mange bedrifter, selvfølgelig, for vi reiste ikke, ikke sant? Men rett etter korona så hopper vi tilbake på de flyene, og er helt ukritiske, må vi virkelig kjøre hele bedriften på den konferansen? Eller kunne vi hatt gode lokale møtesteder, og så hvert år så er det 25% av bedriften som møtes, ikke sant? Og resten gjør vi gjennom hybride, digitale, gode løsninger. Eller kanskje det er nødvendig å møtes en gang per år, men da være litt mer bevisst på hva du gjør når du først møtes. Ikke snakke med alle de samme som du snakker på kontoret hver dag også, ikke sant? Så jeg tror denne her konkretiseringen som relaterer til business, som er utrolig spennende trend nå,
Og der tenker jeg at det hadde vært veldig spennende å høre om et par kunder hos dere. Dere, jeg har hørt at dere jobber med blant annet Hansen fra Helly Hansen, som lager overlevelsesdrakter. Og jeg har hørt at de lager så gode drakter at det blir litt mindre svinn. Og det jo bærekraft. Ja, de lager i hvert fall gode drakter. Det jo to typer drakter egentlig som de leverer i hovedsak. Det disse redningsdraktene som flyr frem og tilbake til oljeplattformen i Nordsjøen. Det produsert i Norge, en av få TK-bedrifter som igjen i Norge faktisk. Så de sitter jo i Moss, og så det disse redningsdraktene som forhåpentligvis skal ligge i pakka si helt til de går ut på dato, nemlig de som ligger ombord på skip. Men de draktene som i bruk hele tiden og ute på flighter flere ganger i uka, de jo av veldig god kvalitet, og de benytter seg også av en utleiemodell som gjør at disse draktene blir jo egentlig utnyttet av maks. Da. Det ikke noen drakter som henger i skap rundt omkring og venter på neste gang man skal ut om en måned eller tre. Liksom. De i bruk hele tiden. Overlevelse som en tjeneste. Ja. Så bra. Og da det sikkert også noen garantier. Kanskje de kan også trekke ting på disse draktene. Så jeg synes det veldig spennende konsept. Minner meg litt om Patagonia, som en av mine store favoritter, som kom og sjokkerte hele verden på en Super Bowl for, jeg vet ikke, 10 år siden kanskje. Dette koster $1 million for 1 minutts reklame på de skjermene, og de hadde et stående bilde der det stod «Don't buy this jacket». Og så var det en forklaring på at det de egentlig mener, og de mener alvor med sin bærekraftssatsning, det at denne jakken har så stort bærekraftsavtrykk i materialer, i vannkrav, også transportkostnader, at ikke kjøp unødvendige jakker. Så den jakken som du har fra oss, den varer lenge, bruk den så lenge du kan, og så kan du heller, hvis du absolutt ikke vil ha det, fordi du vil ha en annen farge, gi den til oss, så gir vi det til noen som trenger. Og jeg tror at gjennom dette så har de faktisk attrahert seg noen av de beste hodene, noen av de beste kundene, noen av de beste partnerne, og i hvert fall noen av veldig spennende investorer. Ikke sant? Så det sånn tosidig effekt da, å være litt forover lent i skoene, sånn som du beskriver, Tom Egil. Så har jeg spørsmål også om Marina Solution. Det også en litt spennende kunde av dere som ikke vi har snakket om før. Har de noen bærekraftsperspektiver? Ja, nå kjenner ikke jeg hva de snakker om på styrerommet, da. Det er heldigvis, men det som vi opplever, i hvert fall det, er at de har virkelig tatt spranget helt 100% ut i skyen. De leverer jo løsninger til bryggeanlegg og for så vidt også fiskeindustrien. Men når det gjelder det vi leverer der, så er det kontorstøttesystemer, og der er de helt skybaserte nå, og har gjort noen utregninger på at de har spart en del penger på det, da, ved at de ikke trenger lenger å ha egne servere, og ingen kostnader lenger til det vi pratet om i sted, med oppgraderinger og så videre, så der er det, de valgte sikkert en strategisk beslutning om at det var det de skulle gjøre, og har lykkes veldig bra med det. Kan jeg bare spørre dere i forhold til rapporteringsverktøy? Kunne sånne bedrifter som Hansen Protection og Marina Solution hatt noe glede av at dere samler tross alt ganske mye administrative data, og disse data i forhold til kanskje reiseregninger, i forhold til fravær, i forhold til utvikling som da påvirker kanskje lønnstige og så videre, det kunne brukes i noen målbare eller målsatte rapporter? Ja, høyeste grad kan det. Og det er en av de tingene da, som vi jobber med i produktene våre nå, er jo å se på hvordan vi kan bruke de datene til å rapportere internt i bedriften. Da. Vi har jo ikke tilgang til kundens data i skyen. Det er kundene som eier de, og vi kan bruke det til noe aggregerte formål, men utover det så kan vi hjelpe kundene til å bruke det til blant annet måling innenfor for en, da, ikke sant? Der er det ganske mange spennende initiativer vi har. Altså, hvis man kjøper jo stadig opp nye selskaper også, altså vi, blant annet har vi et selskap som heter Smart Trackers, som er en del av Visma i Nederland, som har en helt sånn ESG-plattform, som er for bedrifter som har mange forskjellige systemer som de ønsker å samle data fra, da, for å få en
helhetlig bærekraftsrapportering, da. Det kommer litt an på perspektivet, størrelse på bedriften, bransje, på hvilke behov de har, men det vi kommer til å levere i Visma Software sine løsninger, det er liksom for de som trenger en veldig standardisert pakke, hvor det er godt nok, så får man det som en del av disse standardløsningene våre. Så vil det være andre av våre kunder som har mye bredere behov, da, som trenger spesialverktøy for å samle fra, kanskje de har produksjonssystemer og sånne type ting i tillegg. Da, da blir det litt mer komplekst. Jeg tenker også Employer Happiness Index og alle disse greiene som er vanskeligere å trekke, men desto viktigere å trekke i disse hybride tider etter covid og sånt. Så det jeg får vibber av her er at dere Tor Egil, er også en slags utviklingspartner, også på, altså dere er en IT-leverandør, ikke sant? Men gjennom en langsiktig partnerskap for kunder så blir det ofte at man utvikler seg sammen også på sånne ting som ESG. Ja, og en masse andre områder. Vi kommer jo veldig tett på kundene i en veldig viktig prosess de har som de skal løse. Så absolutt, og der blir jo ESG-en etter hvert da, mer og mer naturlig del av et sånt samarbeide. Og så får vi se hva produktene kan tilby etter hvert. Det er jo i hvert fall sånn at vi sitter med, i stor grad så sitter vi med de nødvendige dataene, så det gjelder jo bare å få liksom satt det i system. Jeg har lyst til å spørre dere om et lite, jeg vet ikke, dilemma jeg har når det gjelder skyen, helt sånn på slutten. Disse serverfarmene, vi hører at de bruker så forferdelig mye energi. Er det ting som da sånne leverandører som Visma kan jobbe med? Definitivt, så i forhold til de vurderingene vi gjør da, når vi skal velge leverandører, så er det en viktig del av det. Og så er det jo, jeg har ikke sånn nøyaktige tall på det, men man ser jo rapporter som viser at summen da, av det som man bruker av strøm ved å plassere det på et felles sted, er mye mindre enn hvis alle har hver sin server. Vi bruker jo stort sett Microsoft og Amazon som våre datasenterleverandører, som er blant de ledende i verden og veldig gode og bevisste på disse tingene. Da. Mm. Så, men det er jo en del av hele hele EN det også, at vi bruker fornuftige strømleverandører til datasenterne. Mm. Veldig bra. Jeg lurer på om vi kan prøve å oppsummere. Og da kan jeg kanskje spørre Tor Egil først. Så deg, Stian, hva er du mest overrasket over i denne samtalen? Hva tar du med deg videre? Nei, det er kanskje, altså det er åpenbart det at ESG er på kartet for å bli her, og det er noe både store selskaper og små selskaper sånn som oss må ta innover seg og ha et forhold til, og sånn som du sa, ikke bare nevne i festtaler, men faktisk gjøre noe med da, ellers så kommer både kunder og ikke minst, som jeg sa, ansatte til oss å kreve mer. Ja. Mm. Konkretisering og strategisk bruk av bærekraftsbegrepet. Ja. Ja. Til syvende og sist er egentlig bare langsiktig tenkning. Altså de 17 målene dreier seg om å virkelig tvinge seg selv til å tenke mer enn 3 år frem i tid. Da. Så bra for oss alle sammen å få lov til å tenke litt lengre frem i tid også. Definitivt. Stian, hva tenker du? Igjen er det ingen overraskelse. Du er jo mange steder, så du bekrefter jo det som vi også opplever, da, at dette året ESG virkelig havner på forsiden. Det er et tema som mange bryr seg om. Sekunder som begynner å spørre også. Det som jeg ikke har tenkt så mye på, som du nevnte, da, det er jo at innenfor G-en da, i ESG, at liksom det vi gjerne kaller operational excellence, altså det å ha smarte, bærekraftige prosesser, at det faktisk også dekkes av G-en. Man er lett for å tenke på G-en som antikorrupsjon, antihvitevask, og sånne type ting, da, sånn, ikke snusk, men at det også har med effektivisering og digitalisering å gjøre, det er et viktig poeng det også. Kan jeg bare legge til en liten ting til? Vi har, jeg tror vi blir veldig sånn sorte og hvite på dette med bærekraft, ikke sant? Og vi er for alt, og det blir litt sånn tenåringsopprørsk stemning rundt dette her.
Men i denne saken vi hadde rundt Fosen, med reinsdyra versus vindkraft, ikke sant? Så ser vi veldig tydelig at veldig mange av disse 17 bærekraftsmål, til og med innenfor samme kategorien, innenfor E for eksempel, kan være i konflikt med hverandre. Og der har vi da rent energi i konflikt med naturmangfold, som det blandes selvfølgelig også inn en S-krav på urbefolkningens rettigheter og så videre og kultur, men vi kan ikke makse ut på alt, så jeg tror at bedriftene gjør veldig godt å velge seg et par områder som de virkelig printer på flagget sitt, de bruker som en del av sin identitet, og sier at dette skal vi satse på. Og det trenger ikke alltid være CO2 og karbonfangst, eller liksom antall kilometer reist. Eller det, jeg tror det er så stort palett, og det er så veldig fin øyeblikk å liksom, sammen med sine ansatte bruke valgene mellom disse ESG-ene til å definere seg selv. Hva slags selskap er vi? Hvem vil vi være? Hvem vil vi skal jobbe hos oss? Hvordan skal vi gå inn i fremtiden? Og der tror jeg at folk må skjønne at du kan ikke gjøre alt på alle 17 mål, men du må virkelig mene det på et par av dem. Og da må det synes på de valgene du tar. Og det tror jeg de selskapene som gjør de valgene nå, de vil virkelig vinne både ansatte, sånn som Tor Egil sa, dere vinner ansatte som vil til dere fordi en tydelighet, og kunder og partnere og finansiering. Bra, det er bra ting. Jeg ser sånn et eksempel da, på et fokusområde som vi har gjort. Da. Vi hadde mye svinn i kantinen. Når vi endret på måten vi serverer mat på, nå får folk porsjoner, små porsjoner, så kan du ta mer hvis du vil. Så står det på sånne store skjermer hvor mye faktisk mindre svinn vi nå har hver eneste uke på matsvinn i kantina vår. Det er gode, konkrete tiltak som alle klarer å forstå. Det er en kjempegod idé, og jeg smiler nå litt, for jeg har akkurat snakket med en venn som har røykt hele livet. Og så slet han veldig med å slutte, og så sluttet han. Så lurte jeg på hvordan, og så sier han at han bare sa på jobben, eller han sa til sjefen, og så sa sjefen at jo, dette skal skje. Og så sa sjefen ute foran alle at han slutter fra i dag, ikke mer røyking. Og så hadde de en sånn teller på veggen, hvor mange dager han har gått uten røyk. Og hele kontoret heiet på ham etter hvert, ikke sant? Da kan du ikke begynne å røyke. Igjen. Ja, det er en skikkelig tap. Så litt sånn å heie på hverandre og støtte hverandre i denne reisen, jeg tror det er også en sånn veldig fin greie, men da må man være tydelig på de valgene man tar. Dere, tusen takk for en kjempefin prat. Jeg lærte masse. Takk det samme. Takk det samme. Takk til dere som lyttet. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.